President. Det er ingen tvil om at vald og overgrep mot barn og ungdom er høgt prioritert av regjeringa og veldig mange sektorer i samfunnet vårt. Etter 8 månader i justiskomiteen så er dette et sentralt tema i mange av de instansene som vi møter, både nasjonalt og faktisk også internasjonalt. Det er et område som vi som politikere er opptatt av, ulike etater er opptatt av, og samfunnet generelt er opptatt av. Det handler om den mest sårbare gruppa vi har i samfunnet, de som vi er aller mest glad i, og som da for de fleste av oss er uforståelig at noen vil vondt. Det er et område som berører oss alle sterkt, og det er en utfordring å greie å ta inn over seg hvor stort omfanget av vold og overgrep mot barn faktisk er, og hvor grove og hensynsløse mange av handlingene kan være. Jeg har lyst til å framheve at det har vært gjort en fantastisk innsats fra mange hold for å ivareta disse barna på best mulig vis. Alle samtaler med ulike etater vitner om det da, men det er likevel et område som vi aldri kan si oss nøgde med før vi har hjulpet det siste barnet som lever med bekymringer og redsel for hva kvelden, natta eller morgendagen vil bringe. På mange måter så kan vi si at samfunnet gjennom mange, mange år har sviktet disse barna og ungdommene. Nå har det blitt tak i av denne regjeringen, og den kritikken som blir fremsett av Arbeiderpartiet her, lurer jeg på om den vitner om at en kanskje har hatt dårlig samvittighet for egne prioriteringer i sin tid. Opptrappingsplanen for å bekjempe vold og seksuelle overgrep på barn og ungdom, en god barndom vare livet ut, inneholder 43 prioriterte tiltak og omfatter alle barn og ungdommer mellom 0 og 18 år. Planen er tverrdepartemental med en satsing på over 800 millioner kroner i 2018. God kunnskap er avgjørende. Kompetansen skal økes i alle sektorer og tjenester for å sikre at overgrep blir oppdaget og stoppet. Planen understreker de offentlige etatene sitt særskilde ansvar for å bekjempe vold og overgrep og for å etablere gode samarbeidsstrukturer på tvers av tjenester og sektorer. Tiltaksplanen legger opp til en styrking av hjelp- og behandlingstilbudet til voldsutsatte for å sikre at de får individuelt tilpasset oppfølging og behandling. Unge overgripere er også omtalt og skal få hjelp for å forebygge nye overgrep. Barna sin rettstrygghet blir sikret. Regjeringen prioriterer dette arbeidet høyt og har startet et omfattende arbeid langs mange spor for å hjelpe barn og unge. Takk.